Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og I dag så det lørdag, og vi tilbake med Outlast. Et lite skrekkspill vi spiller hver lørdag på grunn av at Minecraft jo selvsagt hovedfokuset på kanalen min, men innimellom så må vi ha noen andre spill også. Og det fikser jeg litt med sånn GTA 5 og litt sånn. Eller sånn, vi egentlig skal bare slutte der vi slapp. Vi var her og her, hvor mange som liker sånn da. Som ikke helt likte at det var. Mail Ward skal vi opp. Hvordan det sånn det blir, vet ikke jeg. Mail Ward. Ok, ja det var her vi avsluttet siste gang, vet du. Det var her vi avsluttet siste gang. Den skal vi må forward. Da lukker vi den her da, vet du da. Det kanskje vi åpner den hvis vi... Ok, no problem, no problem. Bare flytte den her nå, skal vi sjekke hva som skjer. Der, ok, vi skal I hvert fall... ...inn her. Ikke hjelpe den. Farsken! Han står og slår I døra. Hvorfor skal vi hjelpe fyr med å komme oss inn da? Ikke bra. Ikke bra. Hvorfor må vi være snill hele tiden? Hvorfor kan vi ikke være litt slem? Kompis! Nei! Nei! Ikke kult. Ikke kult, ass. Dette ikke kult. Så selvfølgelig løst her også. Løst her også, ja. Så vi må vende her. Skjønner jeg blir litt sånn svett I pappen her, eller svett I aften her. Stakke morra av kissen, eller? Ok. Nei! Hvorfor det laken her? Hvorfor det det? Og slutt med musikk da, herregud, slutt med musikk! Det folk inne her også, du. Snakke alle pakker her. Skal vi opp her, kanskje? Skal vi kanskje det, ja. Håper vi skal riktig ved nå. Nå sjekket jeg døra heller, men det bryter jeg meg så veldig om. Her det musikk med fiolinspilling og hele pakka. Det for sent! Nei! Hvorfor gjør dere det her, folkens? Hvorfor gjør dere det her? Dere så slemme meg! Ja, ja. Tok ikke jeg meg, eller? Sprinn da, kanskje. Sprinn av meg her. Sprinn meg, kanskje. Så ble jeg litt... Oi. Å, ja, ok. Først da, inn, ja. Nei, ikke mot veggen av din hest! Der ja. Sånn da. Her til. Sånn ja. Aha. Hva is faktisk det? Hva hjelper det her? Ok. Jaha. Å fy fasan! Fy ti katten! Inn her!
Hva problemet er egentlig? Sånn. Vær så snill. En forandre nå, vær så snill. Jeg ser ingenting, ok? Jeg kan ikke videre, fint. Njene. Skynd oss, skynd oss. Jeg vet ikke hvor vi skal engang eller, men... Hvor skal vi igjen? Ok, vi får bare springe med. Nå måtte du. Hvorfor? Hvorfor? Følg det låst der. Følg det låst der, vet du. Nå kan ikke de komme lenger da. Vær så snill. Vær så snill. Jeg liker ikke at du blir følt etter. Hvor skal jeg nå? Min er skjøks. Hvem er der? Du er ikke en av dem, er du? Kom, gå inn i den dumme løsningen hvis du vil leve. Ok. Vi går an til livet. Spring! Oh, herregud! Oh. You're in chase here, buddy. What? Hey, you're the bullshit priest's guy, aren't you? What? His witness or whatever. You must be exhausted. Kosh, yeah. Let's take a break, huh, buddy? You old Mark. Kosh, some share nu. Have a little confab. Blah blah. Kosh, yeah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Okay. Kan ikke bryte oss da? Nei. Okay. Ikke kult, ass. Ikke kult. Dette fantastisk dårlig. Eller, det spiller jo ikke dårlig, men herregud, det Nei! Hvorfor? Hvor vi han egentlig nå, egentlig? You know, I love the mountain air up here at night. Dari? You wanna head out? And take a stroll. Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. Okay, talk. I mean, can't set my free, was no. Right. Those are the grindstone. I like that. Okay then, right. Du kan jo ikke si at hvis jeg har lyst på fri, at du kan bare slappe meg løs og bare gjør sånn og kom. Nei, herregud, altså. Dø, kompis. Ta på meg en buksa, i hvert fall noen truse, i hvert fall du skal stå her på ta på meg. Altså, jeg synes det ukomfortabelt at du står her naken. Jeg bare forrykler foran lille krype du har der. Ok. Jeg har en roadtrip da. Roadtrip med kompis. Ja da. Det bra. Skjer jeg nesten ingenting her også. Men ok. Den fyren her syk i hodet sitt. En. You weren't putting that tongue in any use anyway. Truth be told, I... Men han sa at jeg follow the blood da, sa han, og det gjør vi nå, ser jeg. Vi følger opp til blodet, det gjør vi nå. Og her var det mørkt, ja. Her skjer det ingenting, her er det backmørkt. Thanks so much for coming by, we'll begin your consultation. Kan du skru på lyset, kompis? Hæ? Jeg har nålene, ikke? Ok. Oh, movies. Nei, ikke movie, det er kamera. Give us a chance to talk. Der vet du, ja. Du, kompis, du har noen sånne kakkelakker og sånn You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier than thou. Ikke ta noe sånt ting sånn her. Kom igjen, spring, vi har ikke tid til det der, kompis. No offense to the man, but kom da, vet du, han har en kniv der, kom. Nei! Kompis! Ikke gjør det! Du skal ikke angre! Please! Jeg er fan, ok? Spring! Jeg vil ikke det her! Kom igjen! Du må rob Paul til Peter. Det er ingen annen måte. Murder er den simpleste formen, men hva skjer når all mann er gått? Jeg vet ikke. Du kan slappe meg, for jeg skal se hva som skjer. Og det er det jeg er her for. Thank you. Believe. You paying attention?
Don't try that on me. We're so lucky. Ash. Better. Ash. Here's how we cheat. We made a consumer into the music production. This thing is gonna sell itself. Asle. Ash. Men Asle. Åh, det her er heselig. Ok, jeg skal gjøre sånn her, kanskje. Der, ja, kom igjen. Nå må det bekke, kanskje, også. Nei, ok, jeg fikk oss løs, ja. Åh, hvorfor gjorde du det før, kompis? Æsj! Ja, det er... Nei, ikke gjør sånn. Åh, herregud. Oi, han kom, seriøst. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. Spring! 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 Shit, det kan gjøre! Shit, det kan gjøre! Spring bare! Spring! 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 Inn I heisene! Ned! Nitsa Kik, hvorfor trenger den en nøkkel? Hva svarteste for noen spiller her? Trenger du ikke en nøkkel for å komme seg ut av din hest? Selvfølgelig er det låst overalt. Selvfølgelig, vi skal opp her, skal vi faktisk gjøre. Jeg tenker meg om. Selvfølgelig skal vi opp her. Selvfølgelig. Hvor kommer vi oss her til nå? Hvor bringer jeg her også? Hvor... Syke mennesker! Hva så han meg der? Hva farsken? Snakk om adrenalinkick da. Snakk om adrenalinkick. Vær åpen da, herregud, et gammelt hus kan ikke bare... Smarte farsken. Irriterende. Irriterende. Herregud. Herregud. Ok, men det han som lager den også. Der hallo, kompis. Hallo. Hopp over den der da. Nei, nå dør vi. Nei, det går ned. Der da. Nei. Der dør vi. Nei. Ikke. Nei. Nei. Ikke. Vi må komme oss på atme døra, og så må vi fjerne tingene som står på låsedøra ut. Det må vi gjøre. Det det som vi må gjøre. Det må vi gjøre. Så yes, jeg supersvint egentlig. Nå vet jeg hva som skjer neste gang også. Så jeg må si tusen takk for å se på dagens, eller på lørdagens skrekkspillvideo. Kan jeg også kalle det. Skal vi se nå, det er ingenting her. Nei. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen. Dere får klikke en tommel opp hvis dere liker det. Hvis dere liker at det er en liten jente, en liten pyse, rett og slett. Og hjelper å skrike som en galing. Samtidig tusen takk igjen. Jeg så takknemlig for at dere ser på videoene mine. Jeg har sett, jeg klarer ikke å sette ord på det, for det så takknemlig. Så jeg må si tusen takk. Legg igjen en tommel opp. Kommenter, abonner, og så snakkes vi i morgen. Med en splitter ny video. Ok, litt av noen rom inn. Ha det. Nei, det så slutt.